Før Federer, Nadal og Djokovic etablerte seg som tidenes tre beste tennisspillere, så var det en annen tennisspiller som alle var enige om at det var tidenes beste, og det var Pete Sampras. Snart kommer boka som den amerikanske journalisten Steve Flink har skrevet om Sampras sin karriere, og den skal jeg selvfølgelig lese når han kommer, men han ikke i handelen helt ennå. Så jeg tenkte jeg skulle snakke litt om Sampras sin selvbiografi imens. Den som jeg akkurat holdt opp, den som ser sånn ut. Sampras han la opp i år 2002, og da kunne han se tilbake på en karriere hvor han vant Wimbledon 7 ganger, han vant US Open 5 ganger, og han vant det australske åpne 2 ganger. Med andre ord en helt fantastisk karriere, og han var uten tvil 90-tallets store spiller. Men så greia med Pete Sampras var at han var jo, hadde en bra serve, han hadde en bra forhånd, og han var en fantastisk kjedelig fyr. Sånn det bare. Jeg kan ikke huske på en eneste kontroversiell ting han har sagt, bortsett fra en og annen litt sur bemerkning i retning noen av sine rivaler. Men til å være i toppen så mange år, så satt han veldig få spor utenom alt han vant. Så det som jeg håpte når jeg hørte at denne boka her skulle komme ut, var jo at Peter Bodo skulle på en måte få litt mer liv i denne her Pete Sampras-figuren. Peter Bodo, hvis du har lest det han skriver om tennis på nett, så det utrolig bra. Han ganske frekk, han morsom, han litt sånn tøff i trynet, og han har sinnssykt peiling. Dessverre så det litt sånn i denne biografien at de typiske Peter Bodo-kjennetegn litt vanskelig å se da. De kommer ikke helt gjennom i teksten. Dette veldig sånn grundig, ordentlig vandring gjennom Pete Sampras sin karriere fra start til mål. Det hjelper jo heller ikke akkurat på at Sampras-biografien mangler jo på en måte det som skal til for å skape en slags stigning i programmet. Han har ingen store vanskeligheter i livet sitt. Det en jevn kurve oppover, i motsetning til hvis du leser for eksempel Andre Agassi sin selvbiografi, om hvordan denne faren presser han til trening, og hvordan han egentlig hater tennis, og hvor grusomt han har hatt det i alle disse årene, så det veldig få spor av dette i Sampras-biografien. Her det tennis tidlig, tennis sent, klare mål for øyet, og det går stort sett oppover. Om denne boka litt kjedelig, og litt grundig, og litt grå, og litt sånn som Pete Sampras var selv, så det likevel en bok jeg tar frem ganske ofte, fordi den har et veldig fint stikkordsregister bakerst. Her sånn, det liker vi. Og så har han i tillegg en kort beskrivelse av hvordan det var å møte ulike spillere i karrieren sin. For eksempel Marcelo Rios, Marat Safin, Mikael Stich, Patrick Rafter, Todd Martin, Ivan Lendl, Wayne Ferreira, Kafelnikov, Krejcek. Alle disse 90-tallsnavnene som mange av oss elsker, og andre tenker tilbake på med litt gru over hvor uforutsigbart og ustabilt det var på 90-tallet. Bortsett fra da Pete Sampras, som vant tidlig og sent overalt, bare ikke så veldig mye på grus. Så får du tak i denne her på en eller annen plattform, digitalt eller i papir, så kjøp den gjerne og les den. Og så gleder jeg meg til Steve Flink sin bok om Pete Sampras kommer i høst. Jeg har en liten mistanke om at den kommer til å være litt sånn nesegrust, beundrende alle denne her, men Pete Sampras, du må jo bare digge den. Utrolig underholdende å se på. Verdens beste serve, en tøff forehand, og jeg har den samme racketen som Pete Sampras har.